dag en liten pause på stranda. I dag så har vi egentlig bare gjort mye sånn teoretiske ting og litt sånn klikkerlek over det. Vi skal begynne å trene hundene i morgen. Vi har trevet og trekt hvem som skal ha hvilken hund. Og jeg fikk da den største hunden. Det er en stor puddel som heter Dr. Lum. Så jeg driver og finner ut hva de skal kalle han. Skal jeg kalle han Lum? Skal jeg kalle han Dr. Doc? Ja, jeg tror nok det ble Lum. Jeg synes det var litt sånn koselig navn. Så har vi gått litt gjennom hva eksamenene går ut på. Vi har fått den oppgaven på den teaching assignment. Hva vi skal lære vekk til da, kurset. Også da også denne fempartskjeden da, som vi skal lære denne hunden som har fått utlevert. Så har vi fått lagt oss. Fått en klikker, og så har jeg fått lagt med en tag later, så den er kjekk å bruke. Så nå har jeg bare litt pause på stranden her. Kan vi se selv her. Ganske fint. Og så regner jeg med vi skal ut og spise nå snart. Så har vi boket fallskjermhopp, så jeg og Alex og Rex, vi skal hoppe. Se om hun blant annet med for å se på. Og det er det jeg bor med da for øvrig. Så det blir, jeg gleder meg masse til de kommende dagene. Så skal jeg bare nyte tida. Jeg driver og ser på det dykkegreiene også, men det ser ut som det er på andre siden av øyet, så jeg må finne ut hvordan jeg skal komme meg nær til da. Og så får vi se hva tid jeg skal ut og bade. Det er jo en del bølger.